Du minnest Moses. Han hei stav Guds i hånd. Og Gud gav noen under å gjøre. Tvei førstehånds under til var at bleka staven nio, han brøttes til höggorm, så skulle han ta helan, og så brøttes han atter til stav. Og han skulle køyre høyre håndsunne innom kappan, og ta han ut, og han var lyktra, og køyre han inn natur, og han var frusk. Og så det til at Gud gav Moses under uttekjen å gjøre, tutsi plaver om han lever i Egyptaland og farao. Og han gjør disse tegnene, vattnet brøttes til blau, og angsbrettur, og froskar, og myrskur, og i døgn, og ditten og datten. Og flere først stendet det at runa menn og gandakallar Egyptalands gjør det samme. Tar gjør det samme. Men så stendet det allikevel til sust, og i ødelig framme for farao, så åt stavur Mosesar, eller Arons, han åt stavarna til hinnom. Det vil si han hei mått i dem, han var iver. Åtar opp. Stavur Mosesar krossur Krists. Hygg. Jeg har også snakket om at her i søstene at vårt Kristus i mån til goroar, som de røyser seg opp i det. Og også parter av kristendommen som bærer tås om under, men ikke hava krossens klara båskap, det vårt. Jeg husker om at her, hver han Kristus vi kjennast vi? Hver han Kristus vi boa? Hver han sanne? Som onkel ville sagt, will the real Jesus please stand up? Will the real Jesus please stand up? Ja, vi har han. Jeg kjenner han. Det ikke han som tjekker vattnet. Altså, det ender ikke her. Jo, det han som tjekker vattnet, men det ikke bare han som tjekker vattnet, eller bare han som grødde blind, og høst, og deiv, og grødde alle sjuker, og gjør de under, brøtte vatten til vøyn. Men til han som sikrer i deian, så er det her ber Jesus av. Til han som ber i sin jæreska liv, men han var med menneskene sånne gods og gjør, vakte opp deg. Men ikke nok for tog han røyser opp sjálfur. Han sier det, at 3 av deg skal røyse opp. Skal jeg være røster opp. Og det hendte. Det han Jesus vid øya og boa. Jo. Jesus fra Nazaret som gikk og gjør det vel og grøtt i ødel, og hjelpt i ødelen og alt det her, øysene, men det ender ikke her. Det ståra, og du ikke sørst det ståra, og han sier at krossar deg og opprørsten, og hva det innebærer. Så hvis de ut der, og har ikke alle da der, og råkner vi at du aller helst parster av omkring sekt, omkring kult. Så du sekter og kulter, det kunne finnes faktisk i ødlom grøynen av kristnene. Og det sanna kan finnes hvis du har fæter og retta og tjattnene, uansett om du baptist, eller lutheraner, eller heimamsjønsmæver, eller pinse, eller karismatikere. Du kanst være en sannur, du sannur og jo vet at du har fæter og retta fra byrjan av, og du har det som tjattnene, og hine tingene som tillegg. Hine tingene kom trett. Men gjerst du disse luttlo tingene, eller de idro tingene til tungamina, gjerst du teg til barlastene til det ståra, og forsømer til vårt det viktige, så byrja skipet å få slavsøye. Og det endar gale. Kan enda kanskje ikke bøyna ved, men til vårt. Poenget at her, hver Jesus Kristus? Det han.
som ikke bare døye til helten av, han døye av krossen fyrir okkara synd, han ble gjørt til synd okkara vekkene. Han tok okkara synd av seg, og døye her, og hei liv av et syndafrust rattvist liv, og vid få hans rattvist om han i okkon som gav, tilrokne okkon. Men ikke nok vi tog, han var deir, trutja netter, og at trea deir røys han opp. Kvann tøytning av det, Rom 3, Rom 4. Rom 4, 25. Som var given opp fyrir okkara synder, og var røster opp fyrir okkara rattvistgjering. Han var given opp fyrir okkara synder, vegna okkara synder. Men han var røster opp fyrir okkara rattvistgjering. Han døy ikke fyrir okkara rattvistgjering, han var livande gjørd, røster opp, opprøster fyrir okkara rattvistgjering. Så hatt tver søyra som søk. Og hans opprøsten sier Paulus i 4:15. Hans opprøsten. Ja, 4:15, 12. Nå, Kristus være prætikavur at han røys fra dem deio. Hvordan sier sommer tykker av middelun at det ikke opprøsten av dem deio? Sommer sødde til. Det er også vært svikar profeter ganga skjei. Men om det er ikke opprøsten av dem deio, tar Kristus ikke risen. Hvis det slett ikke kan finne seg sted i høver, så er det helt kjent for Kristi. Det er det som han sier. Og om Kristus være ikke risen, ta okkara prætikan fafongt, og trygg tikkara øysene fafongt. Vi som kom til trygg var Krist, ta avhongur av hans opprørsen. Det er ikke nok at han døye, og at det enda i her. Heldig ikke at han døye for okkara synder. Så jeg vet som hans videre planta i han, hans deie og opprørsen verer okkara. Det hemmeligheten og til jeg vi skulle få evet lov til at han døy og røys oppater og videre planta inn i han og i døpenen. Troar døpenen. Men så måste det være frelstur. Det ikke bare i døpenen og i fyrsige. Nei, det døpenen som bålst på det. Men det at du erst i hånden, det at du erst i hånden og han ut her. Det at det åkt. Ikke til at det bare akkur ritual, og så det bare avgrøtt. Nei, du måste være åkt ved Kristus. Han var byggvøyter av sånn, annars er det chansere. Come on, altså. Og så han døy og røys opp at så er du gjør det til åkt ved han. Det stender i Rombraunen 6. Jeg kan lese dette nå. Og så er du gjør det til åkt ved han, og til at han røys atter. Så vurst han røys atter, lykka vurst skal røys atter. Tog at Jesus røys atter, og plantar nu i han. I hånden. Jeg har gjort mitt åkt. Og han åkt. Åkt. Han moin. Tid du mer i tikkun, sier han og Johannes. Tid du mer og i tikkun. Vi er samgregven med Krist. Og om Kristus vil prætikavur, om Kristus vil ikke risen, ta okkara prætikan fafongt. Fafongt. Og om du bare prætikar av en undergjerande Jesus Kristus, og tog prætikan og det som fylgjer der bare gagnar mennesken til holde, så det òsne fafongt. Du kan skrøva alt du finner. Og du kan være så mektig av salvar til grøying, alt grøtene om det, men hvis du ikke er fæter og i krossens bådskapet, av sånn, hvis det ikke er det største for deg, så er du en egyptisk trollmavur. En egyptisk trollmavur. Lukka som det. Hvordan kraftig er du stavur? Hva stav hever du i hendet her? Hever du en egyptisk trollmannalod, eller hever du stav Mosesar, som er kvært, krossur Krists. Stavur Mosesar er krossur Jesu Krists. Tog jeg at falski var beit her i øymarsene av høggarmon, og hva sier Herren?
ger der en stav, en kopar hög arm, kører han staven og lytter han opp. Det var det samme som med sin staven han ginnje vi, bare i en større format. Staven han ginnje vi brøttes til høg arm og atter til tre. Og han staveren var symbolst på den større staven han kom litt opp. Hvor brøttes han til høg arm og atter til tre? Det at det forbindast til å pøyka fram imot tre i Krist, her som han da gjør det til synd okkara vegna, men vær rattviser. Han tog til dette ombudi her. Kristus fyrir okkon. Han er okkara rumsted, og vi kastar okkon av han, og vi får alt fra honom. Dette ombudi her, øynløgjen her. Øynløgjen her. Øynløgjen ved Jesus Krist. Er han tøyn? Han er moin. Hikk hva det så sier her. Og trygg tykker er også fafangt. Det er ikke at trygg var en deg an Jesus Krist. Han er livande. Og akkurat trygg høvde det enda mal at vi har fyllt til honom skulle vi være livande. Om jeg vil enn ta. Så sier han, ja, og vi har funnet falsk vittner om god. Jeg tror jeg vil ta vittne om god at han røste opp Krist. Kvann han røste ikke opp om så være at henne deg og røyse oi. Tror at om henne deg og røyse oi, ta er ikke Kristus røstur. Og om Kristus er ikke røstur, ta er tryggtikkara fafangt, og tid er jo enn og i synduntikkara. Så nek vi løste av Johanne at han var røstur opp for okra rattforskjering. Fyrirgjeving for okra synder og rattforskjering til honke saman, varst du. Det var ikke til at han døye, det var fyrrehelten. Men til at han røs opp at det var parster av det samme. Det var for å fullgjøre det. Det var for at det ombår opprøstene, det ombår, du er du bare deier, så er det deier. Og så hadde vi vært døpt bare til hans deier, så hadde vi bare døy vi og så hadde vi vært deier. Men til at han røs opp at det, og vi var griven vi hånden, så til oss tenkte om til at vi skulle røs opp at vi hånden. Sars du? Og det sier den. Og sars du ikke til, vid den andalige eion, at det er størsta versk, størsta under Jesus nekrant du gjør det. Større enn at metta 5.000 og 4.000 vi 5 breien og 2 fiskene og så videre, og genga vattnet, og vet opp deg, og grøa, vet opp Lazarus, grøa blind, og hølt, og deiv, og ditten og datten. Så er det ikke til at det største er at han røys fra dem deiv, og at han døy for okra synder, at han gav seg frivilja, at dødja av krossens tre, og tåg å se tøyna og møyna synd. Det er ikke eier til å søgge, og sørst du ikke til hvordan dårdsamt og størst det er oma for alt, og det var enda mal vi ødlån, så er du blindur. Og jeg vil si her at rett, så du ikke en sannur kristen, kanskje du men du er den vøyker kristen, du er den blinde kristen. Og jeg vet at det er som er her. Jeg har sjálfur anko tøyna min løyve, veri ut i slukken tinkun, som hatta. Her som krossen blei fjære fyrir meg, jeg tås henne gomman, men så han slett ikke. Jeg kjenner til disse tingene innanfra. Herren hever åpenbart 4 år gammel til å tås om imisk ting. Ta i tås om ting, ta i annom tås om at det her, så er det ikke bare teori, jeg har finnet rundt disse tingene. Jeg har finnet rundt deg. Rom 6. Hva skulle vi ta sia? Skulle vi halda av fram i synd for at nøye kan gjerast rujtjelig? God 74. Hvordan skulle vi som deier for synd langt livet her og i? Vita at det ikke er som mennesker av okkon som var døpter inn i Jesus Krist, var døpter inn i deie hansara. Vid det tog grivner vi honom vi døpe inn i deie, at lykka som Kristus var røster opp fra dem deie, vi dård feir sinns til hele andanon,
En ta såløys skulle vi òsne genga ui nudjløyga lufs. Så er det videre langt og nu opprisen. Det videre gjørt andaliga livande. Det okkara opprøysen. Det lukka som det himmelska livet som tidsi byggvi okkur. Vi har langt og nu finnst av et liv. Og til at okkara likam kan sovna, men sovnar er vera borstur likam, til å være heimis herran. Ta fyrt en ande point opp. Og så er opprøysnaren er måten, ta verur likam røst opp, og anden og svalen vera gjørt åkt vi til opprystna likam tjatar, og du fart og dordar likam, lukka som Jesus fekk, som kunne gengu tjøkne vegger, ferast, blå vekk, men han lukka al eta, og han ferast, nemast vi. Til slukt likam vi få at vi kom atur, vi Jesus Kristi. At han har bortsrykkningsna, er rujtja vi honom i 1000 år av folk. Halleluja. Første morgen minne. Underbarst er det, undersamt, størst, avbarst. Avbarst. Altså ikke avbarst, altså ikke barst, som du sier man, men frabarst, avbarst. Ja. Han var avbardet for jokken. Han var avbardet bokaver, avbardet, sunterslien, ditten datten, bråten for jokken. Ja. Hikk. Så var det her, òsne okt her. La meg så tja. Nei, finner det ikke. Ja. Fyrsta Johannes 3, 8. Han og fremur synd av djevelen, to djevelen syndar fra opphavet. Ikke syndar jeg, men syndar, han syndar enn. Hatta sier Bibelen at alle viktor ikke. He sinneth from the beginning. For i hette endamål var sonur Guds til kjennargiven, at han måtte øyeledja verskene tja djevelen. Versk djevelsens byrja i her som han frosta him fyrre Adam og fikk han å falla. En 17. Adam kom og var frostaver av samme punktum som fyrre Adam, men sikra i atlar til trutja frostinga djevelsens, egnana list, lufsins, egnana list, holdsins list og lufsins dramblete. Det er det som Satan frostar vi. Egnana list, det ser godt ut. Lufsins list, holdsins list, det smakkar vel. Og lufsins dramblete, det kan gjøre det vysan, det stoltløyge, dramblete, ditt og datten. Jesus ble først av det samme, just som trimfrostingen, og han sikra i. Og så får han sikrande, og ble først av atter og atter, men han, og fariserene først av han ditt og datten, men han fett langt i. Aldri, syndafru i mever. Menneskesåneren, sånner Guds, godkommende kjøte, syndafruer. Ja. Halleluja. At han måtte øyelegge verskene til djevelen. Det er det som han gjør det. Han vann okkon rattvise til gode. Ikke bare teoretiska, men verulige rattvise. Vi er genga under som kår som vid. Og vi er genga her som mever som vid. Menneskesåneren fødder av Mario. Sånner Guds gidne halgandanen. Fullt mever, fullt god i øynene. Øyne pakka. Ja. Og sikrei. Vann okkun rattvisina og gav seg. Trygg var han, takk imot i honom. Jesus sikten til. Amen. Grunden for hva vi tås jo med til det, det her, at man vet jo til at det finnes menn som kunne gjøre under å gjøre. Sveva og genga opp etter veggen og alt møvelet. Altså,
kraftarverk, alltså evnaturligt, du vet, hur blir det här till? Nå, här är en andlig kraft som ger seg. Og kunde onkel med meditera og haft andaliga kraft til å ginge etter vatten, aller helst, det er ikke undra meg. Lika som vi leser om her, om Moses framfor fara, og runa menn Egyptalands kunde gjøre det samme. Det stendte trutjafyrir, de kunde gjøre det samme, det er tverrfyrir. Du kan lesa det her i Mosebøk. Men så at stavur Arons tar stavur, til til han vinner. Og hver at Jesus stavur alt anna. Hver sikker han alt, så han ikke snakk om mer. Hver tatt han tjekka vatten, hver tatt han røyst opp Lazarus, nå tar han røyst opp sjálfur. Til at han røyst opp Lazarus, til var for å pregva til hvor han at han hei til valgte. Men det største han gjør det nekran til det var sin egen opprørsten, at hun hente. Det for atlan heimen, det for alt som vil trykk på han. At vid øya syndana fyrirkjemik i hans her blå i hans her deia, og opprørsten, øystene, og i hans her opprørsten, rattvisgjering, og i hans her opprørsten, evet liv. Evet liv. Evet liv. Ongan til dødja. Det er fantastisk. Men allikevel har jeg til sagt, så Øystein bør ikke nevne til sørst, vet du. Altså, jeg sier, hvor tun Jesus? Det han som ombåver av Golgata kross, eller hever du en trøllmann? Så sier jeg som, ja, vet du, annars stemt du ved krossen, eller tror du på nekka nøygav, så du en trøllmaver. Så tid jo, det så ikke dobbelt. Til her til færre dev. Jeg har langt sagt det. Du kan så være en sannur kristen ved at heva fætur ut til ratta som barla, som mina, som alt, som det som du stender om det og dagliga. Og hine tingene til ambo som du brukar ta i ting om opp. Sart du, min trygg hva det som tenker vi vuker, Markus 16. Markus 16, jeg har ikke brukt for noen åren, jeg tror Jesu egna munne av Olivenfjallen. Han sier det ved tøyr, han avmarskade ikke til tøyr, etter første 300 årene, han sier, ferdig præt ikke. Glede bådskapen fra den skapningen. Han tror vi doktor skal være frelster. Det er galt an til enn, lukka vel som nekrande fyrr. Hva sier han som høyr? For det er bare til tøyr ganske? Det er en vanlig teologi. Og hun har ikke ondt seg. Ja, men søvan skrotta søvna. Søvan har ikke sier. Hva sier Guds ord? Hva sier Guds ord? Hva sier Guds ord? Og han sier vi tar ferdig til din i atlan heimen og præter ikke gledebåskapen for hverjenskapen ikke. Han utror å være doktor, blubs ut av vattnet, skal være frelstor. Og han utror ikke skal være heldømtor. Og hese tekjen skulle fylgja tøymon som tryggva. Tøymon som tryggva. Det bare det første? Tid som avmarskat her, til gjøre det ut fra deres egne hjärsta. Til det er ikke Guds ord at han fyrir det. Og til det blinder. Blinder. Hese tekjen skulle fylgja tøymon som tryggva, og i navn og mun skulle det kaste ut til djevlar, de skulle tala ved nødjon tungon, de skulle taka opp høggormar, de drekje nekka deilig ting, de skal ikke seka deg. De skulle legge hendur av de sjuko, og de skulle komme fyrir seg. Halleluja. Tøymon som tryggva, at det sier Jesus av Olivenfjallen, så fer han opp. Halleluja. Og at det kom til okken det. Til Guds året kom til okken det. Anden her, vi er enn og i hver tøy, kyrkjetøyene, nøyetøyene, fra tøy Jesus fyrir til at kjem rattur, her er han ikke monera. Nødja testamentet, det er nok for meg. Og det slipper ånden takka fra meg. Ånden kalvinist, ånden darwinist, eller nekkar annar ist. Andalig politist, blindur, starblindur, støyndeir, knokkrottur, lorstende. Du vil hiva over ut. Ånden teker Guds år mer ur hånd, og heldur ur hjärsta. Amen.